Yes, da vi øyeblikkelig i uke 15, Remi. Endelig. Og vi så på Filmweb sin kommende liste over filmer, at der var det ikke mer enn 14 filmer i uke 15. Derfor har vi heller valgt ut 5 filmer som vi vil snakke om den kommende uke. Kanskje, og da snakker vi vel kanskje de mest populære filmene, de som folk flest kanskje har i kikkerten, men vi skal jo selvfølgelig også nevne de andre, sånn at man har mulighet til å kunne sjekke de opp også. Og da begynner vi med den som jeg anser som den filmen som kanskje kommer til å gjøre det størst. Grunnen for at jeg tror det siden det her av filmene, så dette en av 2 som jeg føler har fått veldig mye traileroppmerksomhet fra før på kinoen. Da skal vi til The Amateur. Jeg så et trailer for Roy. Den står jo veldig fornøyelig ut. Ser ut som en sånn type clever actionfilm som på en måte har mange komiske vinkler, og som på en måte kan klare å fenge deg med i sitt action-eventyr. Ser ut som en film som både inneholder bra skuespill, men også en gøy måte at filmen er skrevet på og oppbygget på. Alt det her sier jeg bare basert på traileren. Ja, for det handler jo om en basically CIA-kontorrotte som mister konen sin i et terrorangrep, og når sjefene ikke lar han få lov å finne de som har gjort det, så tar han saken i egne hender. Og så det at ingen har troen på han hele tiden, og så viser det seg at han kan kicke ass. Det er jo litt det gøye med den filmen. Ja, men ikke kicke ass på den måten så du kanskje tenker, sant? Altså, for han bruker liksom, ifølge trailer, intelligensen sin til å lage dødsfarlige feller for de her folkene. Så du har jo på traileren så har du den scenen med han som svømmer opp på taket. Så jeg tror at denne her filmen blir en sånn kul spenningsfilm, underdog story, hvor jeg tror det er veldig lett å så heie og sympatisere med Rami Malek i hovedrollen der. Kjent fra Bohemian Rhapsody, for de som ikke kjente Rami Malek igjen på navnet. Og Mr. Robot. Vi beveger oss videre fra The Amateur, og til den andre filmen som har fått mye traileroppmerksomhet. Det er jo da Maria. Denne her er faktisk kinoklubb-utvalgt. Og får terningkast 5 av Filmpolitiet. Og handler om at Angelina Jolie skal spille verdens største operasanger, Maria Callas. Hva tenker du om denne? Hvis jeg skal være helt ærlig, tenker at jeg er ikke så operainteressert, eller kjenner til den personen det faktisk skal være, at denne filmen blir nok ikke prioritert hos meg. Den blir nok mer sånn, ja, jeg ser den hvis det er tid og anledning for det, men det er andre filmer som kommer høyere opp på den prioriteringslisten. Absolutt. En film som jeg ser for meg at du har på din prioriteringsliste er jo kanskje DreamWorks Animation sin nyeste. Da snakker vi om Hundemannen. Nei, kan jeg være helt ærlig med deg nå? Det er få filmer jeg har sett på trailer med min datter min og Sofie, hvor hun har vært sånn, den filmen må vi se. For vet du hva, min datter, hun har lest bøkene, og da tenker jeg at det er en selvfølge at vi må se den filmen på kino. Da når det allerede ligger interesse i bunn, på en måte, så blir det her en film som jeg og min datter kommer til å gå på neste helg og se på kino. 100%. Og det som står her er jo, Hundemannen er verdens beste politi. Han er halvt menneske, halvt hund, og drives av instinktene sine. Hans største mål er å beskytte og hjelpe menneskene han bryr seg om, og når katteskurken Petter truer med å ødelegge byen, står Hundemannen klar.
Så det virker som at det litt sånn familiefilm, action. Og så kan jeg spørre, for det her jo animasjon. Da går det på stemmeskuespill. Remi, engelsk så det norsk. Hvis jeg sier at på engelsk så har du Pete Davidson, på norsk så har du Vidar Magnussen. Ja, jeg kan jo bare si at det blir norsk med en gang, for jeg skal se han sammen med datteren. Så da... Ikke det, hun tåler å kunne se engelsk med norsk tekst, men hun som de fleste andre som går i 4. klasse, foretrekker jo å kunne se på norsk. Det står også her, Remi, at med morsomme karakterer, absurd humor, slapstick og visuelle godbiter, så vil den underholde både store og små. Jeg kan si, når vi har sett den traileren et par ganger, så virker det som at det en film som det går an å se på norsk, som ikke blir helt ødelagt av den dubbe-opplevelsen. Og da går vi videre til en spenningsfilm, thriller, som heter Drop. Som handler om at alenemoren Violet drister seg ut på sin første date på årevis, og finner tonen med sjarmerende Henry. Den hyggelige daten blir avbrutt av flere forstyrrende beskjeder til Violets telefon. Noen følger med på det, med svært grusomme hensikter. Violet blir stilt ovenfor et utenkelig ultimatum når hennes sønn og søster også blir dratt inn i drama. Henry, den så sjarmerende daten, blir jo da spilt av Brandon Sklenner, kjent fra It Ends With Us. Hovedskuespilleren en som heter Megan Fahy. Ikke spesielt kjent med hun, men hun har spilt i en del, altså. The Perfect Couple på Netflix, The Bold Type og Those People fra 2015. Siste filmen som jeg vil ta opp, en re-release for de som liker det. Jeg vet jo at det en del folk i det norske land som gjerne går på re-releases. Her har vi en film som av BBC sine filmkritikere i 2016 ble kåret til århundrets beste film. Den nå nyrestaurert i 4K og heter Mulholland Drive. Kan jeg spørre, Roy, når de sier at dette århundrets beste film, mener de da fra 1916 til 2016, eller mener de etter tusenårsskiftet, så de første 16 årene dette 100-året, så dette den beste filmen? Jeg vet ikke, men det jo mange som mener at det her David Lynch sitt beste verk. Det jo regissøren som forlot oss i fjor. Og du har jo ikke ukjente folk i hovedrolle. Du har Naomi Watts med, Laura Harring og Justin Theroux. Hva tenker du om Mulholland Drive? Nei, jeg har jo... Han har vært tilgjengelig i 9 år. Fortsatt ikke sett den, så jeg regner ikke med at jeg ser den med det første heller. Men lander på samme kategori som Maria. At hvis jeg plutselig har sett det jeg skal se, og så ser jeg at oi, her har jo jeg tid til å se en film til, og tilfeldigvis så skal Lagoon Kino ha satt opp en visning sånn at det passer. Så kanskje kanskje gå og se den på kino da. Honorable Mentions, så har du en polsk film som heter Przepiękne, altså betyr Beautiful. Den har premiere. Du har en film som heter Vermiglio, landsbyen mellom fjellene, som en italiensk, fransk og belgisk samarbeidsfilm. Utenom det så har du en animefilm som heter Kaiju nummer 8, Mission Recon, som en slags compilation-film som har satt sammen hele den første sesongen pluss nye originale episoder. Og så på den indiske fronten da, så har du har Jack, My Love Will Make You Disappear, Lokal og Jat, G-A-A-T. Du har også en fransk film som History Piece fra 63. Det var en gang min mor. Så det var på en måte de filmene som jeg tenkte
at vi bare skulle nevne da, at de der, men de har hverken plukket opp min interesse, eller at jeg tenker at det de som the big money makers. Sånn at denne her sendingen ikke skulle vare i 2 timer, så ble det bare honorable mentions på de. Remi, vil du avslutte med å si hva du har tenkt å se? Det blir jo definitivt Hundemannen, og så har jeg lyst til å se om jeg kan få til The Amateur også. Ja, for meg så blir det Hundemannen, The Amateur og Drop. Det blir en trippel denne helgen for meg. Men da, Remi, takk for at du tok deg tiden til å gå igjennom uke 15s filmer. It was the least I could do. Og så snakkes vi jo igjen om en uke når vi skal gå igjennom de 4 filmene som kommer uken etterpå. Hvem som lager de kalenderne er jo helt på et tryne. Remi? Ja, jeg er klar. I dag så er Emanuel blitt eliminert ut av huset. Nei, vi var på en måte blitt en liten boble, meg og Emanuel. Han skulle liksom ikke gå på My Watch, men spillet har ingen nåde. Spillet tar ingen fanger. Ja, du vil ikke avslutte den? Ikke det er en litt sånn rar quote, spillet tar ingen fanger. Hvis det er noe spillet gjør, så er det å ta fanger. Ja, men det vet jo ikke han. Ok, tilbake igjen til pointet. Remi, nå har vi jo sett dag 4 i spillet. Den siste skyggen heter episoden. Så Jan Fredrik Karlsen er endelig kommet inn i huset. Men kan vi bare begynne der vi har pleid å begynne? Konsekvenser. På dag 3 av spillet, sant, så var det jo Anne Rimmen som røk tilbake igjen. Det var vel ikke sånn nevneverdig noe mer enn det som skjedde. Jo, det kan du si at det var, Roy. Erlend Mørk ga jo immunitet til Triana Iglesias, og så virket jo det som der og da, som at det gjorde han for å spare seg selv en ny dag. Og basert på spådommene de hadde i dag 3, så skjedde jo akkurat det de trodde kom til å skje i dag 4. Ja, så det er jo faktisk en direkte konsekvens. Men jeg tenkte du at det var noen andre konsekvenser du så. Hvordan føler du at alliansebyggingen ligger an? Hvem ligger bra an nå i huset, og hvem gjør ikke? Jeg må si, jeg føler at denne her alliansen til, altså den maktalliansen som er der, jeg føler at de har kommet litt inn i det å være en allianse. Nå er ikke det så mye tull og tøys, så det var før. Nå virker det som de er ganske samkjørt. Ja, og det tyder det da, altså, hvis du var Viktor Sotberg eller Mørk, hadde de rødflaggene gått opp for deg innen det her tidspunktet? Ja, det virker jo som at de fleste andre spillerne vet om alliansen deres. Altså, sånn som, du ser jo da når Oscar Westerlin skal gå og snakke med Fatima, så sitter jo alle der bare helt sånn, ja, hvorfor er du her? Hvorfor går ikke du bare tilbake til gjengen din? Vi alle vet jo om den gjengen din. Men allikevel så er det ingen som lager en motpart. Jeg føler at det er det Viktor og Erlend sånn smått er begynt med, men de gjør det bare ikke så åpenbart at det på en måte, de spiller litt taktisk the long game, for å si det sånn. Det som, altså de tenker 3 trekk om gangen, i stedet for bare 1. Sånn så hadde jeg vært i deres posisjon, hadde sendt Jon ut på hoverheaven ut, men det kunne ha bitt meg tilbake igjen på dag 5, sant? De her tenker at, hva kan jeg gjøre for å svekke den alliansen, men samtidig ikke svekke meg selv. Og det er et interessant spill, Roy. Ja, du kan si det, men mens de bruker tid på å tenke da, så mister de jo absolutt alle de kunne brukt som allierte langs veien. Roy, det skal sies, de vet ikke om skyggespill. Eller gjør de det? Har noen nevnt noe til de som vi ikke vet? Det har jo vært skyggespillere der inne som kunne ha nevnt noe til de, at de her kommer til å komme inn igjen. Slapp av. Men uansett så vet vi at de som kommer tilbake igjen, er jo ikke på godfot med den alliansen. Så
teknisk sett, hypotetisk sett nå, så står ikke den alliansen så sterkt som det de tror han gjør, og Erlend og Victor spiller så smart at de ikke er skyteskiver for alliansen samtidig. Dermed så kommer jo Erlend og Victor til å stå ganske bra an når Dag 7 plutselig kommer for tur. Ja, men gjør de det? For si da, hypotetisk sett, at hele den alliansen fortsatt er inne i huset på Dag 7. Sant? Det er jo fem spillere. Er vi enige? Si da pluss Erlend og Victor. Da begynner jo lagspillet. Hvis de taper en konkurranse, hvem tror det første mann til å bli presset ut da? Hvis Victor og Erlend taper en konkurranse, var det du sa? Nei, hvis laget som er den alliansen pluss Erlend og Victor. Ja, for du tror at når skyggespillerne kommer, så er det skyggespillerne mot alle andre. Ja, det blir to lag, og du kan kun eliminere fra det tapende laget. Ja, så det... nå legger vi til grunn at det er det som kommer til å skje. Vil ikke du så Victor og Erlend da ha sabotert litt for laget ditt? At skyggespillerne skal vinne? Eller er det sånn at da må laget ta ut noen fra sine egne? Eller er det sånn at fortsatt hele gjengen stemmer da? Fortsatt hele gjengen stemmer, men... Ja, men ok, så hvis du... Så si det, hele gjengen stemmer. Du har tatt vekk makt fra det laget. Si at du er på det laget, men du spiller egentlig for skyggelaget i det lange løp. Så er jo det lett å få ut alliansen. Men Roy, min spådom mot, hva blir det neste? Dag 5? Det kan jeg. Min spådom er at det er en fra alliansen som ryker innen neste episode. Ja, om vi går videre på listen vår, så var det et par aktiviteter eller spill som ble vist i løpet av episoden. Kanskje du bare tar og sier igjennom de, René? Jo, Martin Lepperød forklarte jo spillet til skyggelaget som det kjedeligste spillet noensinne. Her viser Martin Lepperød sin ADHD-side, hvis man kan si det på den måten. At når det på en måte er noe fokusbasert, men ikke gøy, så melder han seg helt ut. Han skal jo bare være veldig glad at han hadde de jentene på sin side. Altså, du så det også da når de skulle gå gjennom spørsmålene. For det de skulle gjøre var at de skulle observere i 1 time alle mulige ting som er i huset deres. Så får de noen randomme spørsmål. De må klare 7 av de for å få gevinsten. Du ser at da når de skal observere, så melder Martin Lepperød seg helt ut og bare hater livet. Men så når de jentene har gjort forarbeidet og kan svare på spørsmål, så er han helt med. Altså, han er den på gruppearbeidet som bare vil ha en god karakter, men han vil ikke jobbe for det. Så jeg synes det spillet, i utgangspunktet så var det et litt gøyt spill, fordi at det var, du vet ikke hva spørsmål du får. Du kommer til å få noen spørsmål, men du har 1 time på deg til bare å få deg så mye kunnskap om ting som er rundt om her, så mye som mulig. Og du så at jentene tok det på alvor. Det var imponerende alle tingene de hadde notert, og det fikk de gevinst for. Det var jo ikke Martin Lepperød sin mest flatterende side. Det kan du godt si. Men så for de andre spillerne, så var jo det da at det var på en måte memory, at man skulle i løpet av 10 sekunder så måtte man finne 2 par, og da gikk du videre til del 2. Bare 5 stykker gikk videre til del 2, og da fikk de 1 minutt på seg til å se fasiten på hvor fargekodene var, og så skulle de etterpå få en farge, og de måtte stille seg på den fargen. Men de ser ikke fargen da de stiller seg, den kommer opp etterpå, de må huske hvor den er. Og hvis du står alene på en riktig farge, får du 5 poeng, hvis du står sammen med den, så får du 1 poeng. Men det spennende her, det var jo det, at nå når Erlend lå rett under Jon, man ville ikke at Jon skulle vinne denne makten, så begynner Victor å kødde det til for Jon, mens Erlend får 5-poengeren, så får Jon 1 poeng, så gjør at Erlend da går over Jon helt på slutten, så gjør at Erlend vinner, sniker seg forbi helt på seierstrekken, men du ser også at Victor og Erlend samarbeider. Victor offrer seg selv for at Erlend skal vinne. Fordi at alliansen kan ikke vinne. Og det er spennende. Det er underholdet, og det er spennende. Ja, og så skjedde jo det her såpass sent at argumentene som at det her var den eneste blå jeg fortsatt husket, er plausibelt. Ja, sant.
Men samtidig så kan noen si at det skjedde så på sent at Jon skjønte ikke helt hva som hadde skjedd heller, før det var for sent. Men hvis jeg bare kan trekke det litt tilbake igjen nå. Runde 1. Du får 10 sekunder på deg å snu så mange felt som du vil. Synes ikke du også det var rart at i løpet av en hel runde så var det ingen som hadde klart det? Jo, synes jeg var rart. Det var faktisk noen jeg så på noe, så lå ikke jeg merke til det. Nei, for jeg bare tenkte at ja, men 10 sekunder, altså, kan du snu hva du vil, så er det plenty med tid. Jeg synes at runde 1 der virker som en lett lek. Altså, og så kan du godt gi meg den challengen, og så står jeg der og sliter, men jeg synes, sånn som for en spectator, så virket det relativt lett. Så fikk jo da Erlend makten om at han kunne velge en som ikke fikk stemme i dagens eliminering. Og så tok han jo det safe valget med Jan Fredrik Karlsen, som var en ny spiller inne i huset. Dette var jo et strategisk smart valg, og samtidig som han må gjennomføre makten sin, så går ikke han til angrep på noen. Og en som har snakket om at han har lyst å røre litt i denne gutteklubb-alliansen. 2 episoder på rad nå. Så tar han definitivt ikke det offensive spillet. Han spiller på defensen, men samtidig så er det han nå har tenkt å gjøre, er at han på en måte, jeg vil ikke si manipulerer, men han samler styrkene med de utenfor i alliansen, men så noen små frø hos Siri til å bytte hun fra deres allianse til en annen allianse, samtidig som han ikke legger mistanke hos seg selv. Og det er jo det som på en måte, det er jo det smarte med det hele. At han spiller i det skjulte. Altså, hvis Martin Lepperød var i hans posisjon, så hadde det ikke blitt spilt på den måten. Da hadde han bare gått tits out. Altså, han hadde gjort alt sammen in the public. Så en flashed out diva. Men det som gjør Erlend sitt spill så interessant for min del, er det at han, samtidig som han skal ta de, skal han også save seg selv. Og det er et sjakkspill på høyt nivå. Ja, du kan si det. Det finnes et uttrykk som heter «den som venter på noe godt, venter ikke for jævlig», sant? Og det er jo litt det du håper på i denne sammenhengen. Men min erfaring også er at den som venter for lenge får ingenting. Ja, jeg liker å sammenligne noe med Erlend med sånn som jeg mener å huske, det er mange år siden jeg så det, Roy, så hvis jeg sier feil nå, så må du arresterer meg på det, men jeg mener å huske også at han, broren til Erlend Elias, han Sætre... Erik Sætre, at han spilte litt sånn på Paradise, det var egentlig han som called the shots, men det var ingen som visste at det var han som called the shots. Og spilte litt i det skjulte han, helt til på en måte, helt til alle visste det, og da gikk det utover han. Poenget er jo det at, sant, det er det som ikke må skje for Erlend. Alle må ikke skjønne at Erlend har angrepet dem, for det går jo bare alle etter Erlend. Forskjell er at Erlend har fortsatt shots å gi. Altså, han har kun spilt safe. Hvis jeg hadde vært i Avokado-alliansen, jeg kunne ikke følt meg mer trygg. Det er ingenting som har skjedd imot det på 4 dager. Av 7. Men det er jo akkurat det, sant? De stod der og snakket om, vi gjør dette i dag, for så å ta det i morgen, sant? Vi sparer på kruttet vårt til i morgen. Fordi det var jo som Jon også sa, jeg tror det var Jon som også sa det, at det er farlig å føle seg trygg her inne, for når du først føler deg trygg, da smeller det. Det går for tregt, da når de sier at de skal fikse det i morgen, men så ville de egentlig lage litt baluba i går. Da går det for tregt. Da har vi ikke det skjønt spillet. Men tingen er så bare det at, sant, det er helt greit at de sier det hadde vært gøy å lage litt baluba, men så tar jo Erlend seg selv hele tiden i det. Nå blir jeg for arrogant, nå føler jeg på for mye makt, nå spiller jeg litt for åpent, nå må jeg jekke meg litt ned, jeg må gjøre det her for å på en måte ikke få meg ut der som en som blink liksom. Og det er jo helt klart det at altså det som da når du spiller mafia, eller en gjeng som skal finne en person,
så er det jo den som på en måte spiller mest i det skjule, som klarer seg lengst. Det er det spillet jeg føler Erlend spiller. Og jeg er helt sikker på, og så kan du gjerne arrestere meg i neste uke hvis det ikke skjer. Den gjengen som Erlend nå assembler, for å si det sånn, kommer til å gå mot alliansen i neste episode, og Erlend kommer fortsatt til å stå ganske sikkert igjen ut av det, men en fra alliansen kommer til å ryke. Sett at ikke alliansen vinner dagens spill, og safer seg på den måten. Over til, nå har vi snakket alt for lenge om det her. Over til selve makt. Han fikk lov å fjerne stemme fra en spiller. I forrige episode så fikk han lov å gi en immunitet. Hvilke er mest verdt? Å gi immunitet føler jeg er mer verdt enn å kunne frata stemmer. Og så over til elimineringen da. Men jeg vil også bare ligge ut der, Roy, at det som også kunne bli gjort, men da hadde Erlend nå gitt seg selv fiender, og han hadde stått veldig usikkert hvis han gjorde det. Det er jo, hvis han hadde nå gitt ingen, du har ikke lov å eliminere den fra alliansen som har mest penger, for så å si til sine folk, nå kan ikke de kjøpe stemmer, nå må vi gå all out. Sant? Men så igjen, dag 5 hadde kommet, og alle hadde visst, hele alliansen hadde visst hvem de skulle gå etter. Over til elimineringen. Det blir logget opp et stort narrativ om at man skal forsøke å redde Triana. For så at det ikke skjer. At all. Tanker? Ja, det er mind games ute og går her, helt klart. Og det her er det eneste jeg føler kan gå imot Victor og Erlend. Det er at vi vet at Triana vet at de har stemt henne ut. Og det kan bite de i ræven. Det er det eneste. Det vet de også. Hvordan vet de det? Hvis de har sett sesong 1 av spillet som Victor helt åpenbart har gjort, så vet de det. Ja, men de vet jo ikke om skyggespillet. De vet jo ikke om det er en greie i år eller ikke. Basert på Triana sin reaksjon, så kan du gå ut ifra at spilleren der inne ikke vet om det. Men det skulle si da var at det kan bite de i ræven. Da kan de plutselig virke litt illojale, type disse her kommer til å stabbe deg i ryggen. Så når den tid kommer, så har de en jobb å gjøre på å vinne tillit igjen, for å si det sånn. Ja, det jeg føler med det dobbeltspillet som de holder på med, er at de klarer ikke å velge et standpunkt. Og det kommer til slutt, når alt er til alt, og alle er tilbake igjen. Jeg vet at du stemte på meg. Jeg vet at du sa til hun at du ikke kom til å gjøre det. Det kommer til å gjøre de ufattelig svake. Men samtidig, så hvis jeg klarer å argumentere på hvorfor ting skjedde, så skjedde. Nå var jo ikke det Erlend og Victor alene som tok det her standpunktet. Sånn, Hanne var jo også med på den praten. Og de står jo som en gjeng imot det om å forklare. Triana kommer sikkert tilbake og spør hvorfor gjorde dere som dere gjorde. Og hvis de på en måte klarer å argumentere seg for det, så tror jeg de kommer seg fint ut av det. Til nå så har de spilt ganske bra. Og jeg synes fortsettelsen vil bli spennende, for å si det sånn. Siste punkt i denne episoden som jeg trodde skulle være 4 ganger kortere. Hva er tankene dine på hva som skjer videre? Det føler jeg har svart på. Yes, og der har dere det. Det var det vi hadde for å spille sin dag 4.